Det det å få en idé, det det som alltid Gnegen skriver, å få en idé, få en virkelig brukbar idé, det det som det ligger under allting slikt. Tal om hemslig. Snø og granskog hemslig. Fra første stund det vårt. Før noen har fortalt at det snø og granskog, hadde plass i oss. Og siden det der, hele tida. Meter djup fond kring mørke tre, det for oss, innblanda i vår egen ande. Hele tida, om ingen ser det, har vi snø og granskog med. Ja, lia med snøen, og tre ved tre så langt den ser, kvar vi vender vi mot det. Og har i oss en lovna om å komme hjem, gå bort i der, bøye greiner, og kjenne så det ferien, hva det å være der en hører til. Hele tida, til det slukt i våre innlandshjerte.